Kylling i ovn. Dette en oppskrift fra kokeboken Så godt. Side 141. To personer. Det tar 2,5 timer. Du trenger 3 poteter, 6 fedd hvitløk, 1 bunn fersk basilikum, 1 fersk chili, 15 cherrytomater, 2 kyllinglår, 1 spiseskje olivenolje, 1 teskje salt, 1,5 teskje pepper, 5 fram skjærfjøl, kniv, teskje, ildfast form med lokk, spiseskje og grytelapper. Del 3 poteter i skiver. Del 1 chili i 2. Ta ut frøene. Del chilien i biter. Vask hendene når du ferdig med chilien. Skrell 6 fedd hvitløk.
Del feddene i to. Legg chilien i bunnen av formen. Legg potetskivene over. Legg hvitløk oppå. Legg på basilikum. Jeg synes dette en bunn basilikum. Legg i tomatene. Legg i to kyllinglår. Hell over en spiseskje olivenolje. Spiseskjeen den store skjeen. Strø over en teskje salt. Teskjeen den lille skjeen. Strø over en halv teskje pepper. Sett formen i kald ovn. Sett ovnen på
på 150 grader. Stek i 2 timer. Den timeren jeg pleier å bruke går bare til 1 time. Det er greit å bruke nedtelling på mobiltelefonen. Lukk ovnsdøra. Slå av bryterne på ovnen. Kylling i ovn er klar til servering.